Ja, det er et godt spørsmål. Det kommer litt an på kanskje hvilken del av markedet man tar utgangspunkt i. Bare litt om Abelia først. Dette er Abelia. Vi etablerte Abelia i 2001. Den gangen så var vi en arbeidsgiverforening med bedrifter med om lag 5000 ansatte. I dag er vi NHOs fjerde største landsforening med til sammen 49.000 altså ansatte med 49.000 årsverk i bedriftene. Om lag 2400 bedrifter. Og våre bransjer er den største er IKT og teknologi 40%, så er det konsulenter, rådgivere 26%. De private forskningsinstituttene utgjør ca. 13%, og ideell sektor 13%, og privat undervisning 8%. Det har altså vært en fantastisk vekst. Vår oppgave er å påvirke politiske rammevilkår og hjelpe bedriftene til å opptre som profesjonelle arbeidsgivere. Per i dag så er vi 7 advokater i Abelia som bistår bedriftene i alle problemstillinger de har som arbeidsgivere. Det gjelder individuell arbeidsrett og kollektiv arbeidsrett. I så måte så har vi hatt 3 etableringsstreiker siden 2015. 2 som gjaldt privat undervisning. Vi fikk etablert en overenskomst for privat undervisning for friskoler. Det var i 2015 og 2017, og så hadde vi en etableringsstreik i Kreftforeningen i 2017 og fikk etablert en tariffavtale der. Ja, dette er de store fagforeningene i Abelia-bedriftene. Tekna er størst, NITO nest størst, Negotia som nummer 3, EL & IT-forbundet som nummer 4. 41% av våre medlemsbedrifter har tariffavtale, men 78% av årsverkene jobber i bedrifter med tariffavtale, og det betyr at det er mange store bedrifter som har avtale, og mange små som ikke har. Med unntak av LO-avtalene, så er det slik at all lønnsfastsettelse fastsettes lokalt, i prinsippet under fredsplikt. Det er ikke økonomi- eller betalingsbestemmelser i Tekna, Negotia, NITO i utstrakt grad. Altså det er ikke minstelønnsavtaler, det er tariffavtaler uten lønnsbestemmelser. Det som er interessant er at disse fagforeningene får like gode oppgjør, eller det vil si i mange tilfeller så får de faktisk bedre oppgjør i gjennomsnitt enn andre fagforeninger. Så det at det ikke er lønnsbestemmelser eller konfliktrett i forbundet med forhandlinger om lønn, det har altså ingen betydning. Våre arbeidsgivere de ønsker å tilby gode lønns- og arbeidsvilkår. Og det kan bety at det er kamp om arbeidskraften innenfor disse områdene. Men det er i alle fall slik at vi oppfatter at disse avtalene er gode verktøy. Med unntak av AFP-ordningen, som er konkurransevridende og har en slags urettferdig innretning, slik vi oppfatter den per i dag. Det er helt klart at Abelia hadde vært en langt større landsforening uten AFP-bilaget. Det er mange store virksomheter som forblir uorganiserte utelukkende på grunn av AFP-ordningen. Våre medlemmer fremsnakker tariffavtalene generelt og et organisert arbeidsliv. De berømmer samarbeidet med tillitsvalgte. Avtalene sikrer fordeling av verdiskapning, selv om det altså ikke er konfliktrett knyttet til forhandlinger om lønn. På makronivå så tror jeg alle er opptatt av, eller alle er enige om, at tariffavtalene sikrer sosial ro og et godt samfunn. Det er de fleste enige om, men det er også klart at tariffavtaler, det er mange myter rundt tariffavtaler, og det er en del bedrifter utenfor som oppfatter det som lite ønskelig å inngå i et arbeidsgiverfellesskap hvor dette raskt kan være konsekvensen. Har vi et passende tarifftilbud?
for plattformøkonomien? Og svaret på det kan være ja og nei. Hvis vi tenker oss for eksempel plattformbedrifter som organiserer konsulenter som tilbyr tjenester via en app, så vil jeg tenke at ja, det har vi. Vi har Negotias tariffavtale for eksempel, som et eksempel. Kan være en passende tariffavtale for den slags type arbeidstakere. For operatører så er det mer komplisert. Og det handler om at operatøravtalene per i dag er veldig komplekse. De er materielt pregede, detaljerte bestemmelser. Det er mye gammel tariffhistorikk. Og ser man på det opp mot disse mer lettbente eller rammepregede funksjonæravtalene, så vil man vurdere dem som veldig store, omfangsrike og lite, kanskje lite ønskelig for et arbeidsgiverståsted å gå inn i, fordi det er mange problemstillinger og ja, veldig høy detaljeringsgrad i disse avtalene. Mitt budskap er i og for seg at vi trenger tariffavtaler som er mer, kanskje vurderer i hvert fall, og fri til fagbevegelsen om at vi trenger tariffavtaler som vi trenger tariffavtaler som er mer på linje med funksjonæravtalene. Vi trenger å løfte blikket og se fremover hvordan er det arbeidslivet nå innretter seg. Det å forhandle med utgangspunkt i bedriftens økonomi, produktivitet, konkurranseevne og fremtidsutsikter, det er elementer som fungerer bra, i hvert fall innenfor vårt område, som jeg tror at man må løsrive seg litt fra gammel tariffhistorikk og se litt mer og ta inspirasjon fra disse områdene for å kunne ha et tarifftilbud som er tilpasset fremtiden. Det er tre forhold som forårsaker krav om tariffavtale etter min erfaring. Det er misnøye med lønnsdannelsen i bedriften, det er krav om medbestemmelse, og det er AFP i bedrifter som har eldre arbeidskraft. Og AFP i seg selv er jo et stort løft og kostnadskrevende, og det er et spørsmål hvilken verdi har gjeldende AFP-ordning for eksempel syklistene i Fodora. Jeg vil tenke at Fodora har store problemer med å bare akseptere den ordningen, fordi at dette er, vil de oppleve, penger som de betaler inn til et fellesskap, hvor de ikke, hverken dere eller dem, får noe på en måte igjen for den investeringen, og det er mye penger bare knyttet til den ordningen. Dette er krevende, og til slutt, altså, det må være en kake å dele, og det er også inntrykket fra utsida i hvert fall, at i Fodora-streiken så går denne bedriften med underskudd per i dag. Man kan godt si at det er et stort konsern som står bak, men det at det er underskudd i den norske enheten, og at man sånn sett investerer for å få en lønnsom virksomhet, det må jo ha betydning. Og det vil være slik at bedrifter altså, som møter høye økonomiske krav som går med dundrende underskudd, det vil arbeidsgiversiden ha problemer med å forstå. Og det virker kontraproduktivt på fremveksten av et organisert arbeidsliv, i hvert fall på arbeidsgiversiden. Man må ta utgangspunkt i tæring etter næring og ikke skyve nye bransjer ut av markedet, sånn som jeg ser kan være en stor fare i denne saken. Ja, og det er en sak, for å være ærlig, som kan understøtte fordommer mot fagbevegelsen. Vi trenger også lavlønnsbedrifter. Over 20% i arbeidsforalder er på en avytelse. Studenter trenger yrkeserfaring, og for personer som av ulike grunner har falt utenfor, så kan dette være veien inn. For spreke studenter som ønsker en deltidsjobb, så kan det være vinn-vinn. Ja, og når bedriftene går med overskudd, så er i hvert fall vår erfaring at de deler, men man kan ikke dele når det ikke er penger. Hva skjer hvis Fodora vinner fram? Det kan som sagt ende, eller hva skjer hvis NTF vinner fram? Det kan, eller Fellesforbundet vinner fram? Det kan ende med konkurs, og det er ingen, etter det jeg vet, konkurrerende bedrifter som har tariffavtale i dag, og det i seg selv utgjør selvsagt et problem. Så det gjelder å tenke seg litt om her, om hvordan man kan løse denne saken. Takk. Takk.